Ja, tack för det här framöver. Jag har alltid att jag har varit att det paniker i anstånd. Och särskilt i sambandslösning. Och jag skiljer till att mynta väl. Tar man långt och tog en korsande kampanj av sociala medier, av portalen, höjlshyllösningen och blöven, man har röst land och rujtjer runt. Vi har kringkvart noen tjej, ting som rører på alle, og fortalt for pensjonistene at samgångene kjøster at avtaka grunnopphattene. Da har falt til omater. Nå blir det samtidigt. Og hva får det hente? Alle folkekapitalister får øyne grunnopphattene sammen, og neste år, og resten av løvene. Og derfor får 1500 kroner mer utgående sammansfasta. 1000 kroner annen skatt. Da får man panikk. Så det som man har fortalt, det passer ikke. Alle verande folkekapitalister får å få grunnopphatt med neste måned, neste år og resten av løvene. Vi har sånn oppskål. Alle kommende folkekapitalister, ikke alle, største parten, for å få grunnopphatt. Og at de som har inntøkt nye for 20 000 kroner om måneden, hvis høyner folkekapitalen sammansfasta, de får å få mer. Onker helt opp til 2000 kroner. Hver det de som får miste folkekapitalen? Det til dømes iverlaknen, det bankasjøren, det vid politikere, det vid her var så høye etterlønn. Men vaskekonan, flekakvinnan, noppsfrøyngren, sjukkerøyderfrøyngren, størsmauren, de får å få mer. Og da folk opp det at det som anstående sagt, og det som sambandsloven først frem, det passer ikke. Så kommer man panikk. Så det må opp det da. Så det får å få grunnt opp at utgåldene 1. mai, og 1. mai neste år, og etter 1. mai 2020. Og det får få mer sambandsfast. Og det sambandsloven legger så sånn dette til halvfør. Halvfør er ikke godt så fort man sier. Og hva gjør man så? Så man, jo, vi skulle hakka grunnopphattene. Det er ikke halvfør verre. Vi skal ikke møtrakne grunnopphattene. Det er ikke halvfør verre. Vi skal ikke hakka pensjonsalderen. Det er ikke halvfør verre. Altså kan man ha mjøl i munnen og blasset samståndes. Åpenbart, som er det bare Stein Nilsen og sambandslokker. Og så man etter kjøttstyren nå. Kjøttstyren bjerker samgångene til å semje i samgångene. Samtidig sier man, ja, men samgångene, hun vil ikke noe semje. Så sier man, ta kjøttstyr gjør semje ved samgångene, så har de bjerket samgångene, og de tar under fiskjønnepolitikken. Det har ikke gjort ved fiskjønnepolitikken. Så sier man, kan ikke semje ved åkken? Point, vi kan ikke semje i folkeavlet sambandstasjonen, så har de også til under fiskjønnepolitikken. Tid vil ikke semjer, til ikke fører semjer, til å ha 8 enda mal til å ha koppa samgångene, og til ikke etnastikken. Det er heller ikke etnastikken. Tida sitter vi valgte, folkeavlokken nesten ut i 1996, sambandslokken 1924, til det ikke tjøkne først øyna nøyskipan. Ikke øyna nøyskipan. Og årsøkene tann, til det her vi ikke bøyen i nøsen til å gjøre det. Tøye velger sett til å attasrekker, og her sitter han tid, og her kommer det også sitte han å komme det vel. Takk for det, Hamar.